Veldig bra. Jeg hører det god stemning, og folk har fått frokost. Velkommen til strategisk frokost. Velkommen til DNB Arena. Veldig kjekt å se at så mange hadde anledning til å komme på morgenen. Jeg heter Morten Nessler. Jeg jobber som ansvarlig for salg, consulting, i corporator i Norge og Danmark. Har en veldig spennende stilling. Og jobber i et veldig spennende selskap. Jeg vil tørre å påstå at kanskje så vi kanskje i regionen, om ikke Norgeshistoriens mest bevarte hemmelighet. Jeg tenkte jeg skulle komme litt tilbake til det. Og se om dere enige med meg da. Jeg skal ta litt sånn kjapt og overordnet corporator. Hvem da? Vi har over 1000 kunder i 50 land. Var det noen som visste det? Og det som enda kulere jo faktisk at vi har 1000 kunder i 50 land som kjører på en og samme plattform. Utviklet i Stavanger. Og når jeg sier en og samme plattform, så betyr det at vi har en hullevare software som de store multinasjonale selskapene bruker, og det samme som Petor bruker her i Stavanger. Og det den retningen vi ser, at folk mer opptatt av å ta i bruk hullevare software, og kanskje ikke utvikle alt fra bunnen av. Det som gleder meg veldig da, i forhold til at vi både vokser 45% årlig, jo at vi har 95% retention. 95% retention betyr at dersom du er blitt kunde av corporator, så forblir du kunde for evig og alltid, med 95% sikkerhet. Det sier ikke bare at Kasper, som er vår CFO, er fornøyd for at vi har langsiktige kundeforhold, men det sier også noe om at kundene våre ser en enorm verdi i plattformen vår. De ser at den er ekstremt fleksibel og bruker den til nye områder hele veien. Jeg tenkte siden vi var i Stavanger, siden vi her, så er det viktig å nevne at corporator er kommet opp i Gartner sin magiske kvadrant for strategisk virksomhetsstyring. Det er noen få selskaper i Norge som har klart det å komme opp i dette kalte globale magiske kvadranten. Men det er særdeles få, og det ligger ganske mye bak det å komme opp. For oss som satser mye internasjonalt, så er det klart det å ha dette kvalitetsstempelet med oss, det er klart det er veldig, veldig viktig. Selskapet etablert i Stavanger, jeg må ta med Tor Inge Vasshus. Han er vår gründer. Han er vår CEO. Han sitter på et fly 300 dager i året. Ekstremt hands-on i forhold til både produktutviklingen og kunde. Han har master i finans. Han har master i entreprenørskap. Han har jobbet 12 år i Statoil med ansvar for virksomhetsstyring. Han gikk til SAS Institutt og sa det at det jeg trenger å lære meg softwareindustrien i 98. Ja, hvorfor det? Jo, for jeg skal starte verdens beste performance management software, selskap. SAS Institute synes jo dette var veldig bra, så de sa at det er greit med gode ambisjoner, vi trenger sånne folk. Etter 2 år så gikk Tor Inge til sin sjef og sa, nå gjør jeg det. Og det gjorde Tor Inge i 2000, og startet corporator. Tor Inge var i hvert fall nominert som årets entreprenør, i 2015 i Stavanger, i forhold til det han har gjort. Og det som jeg synes er litt deilig da, det er jo at han er number 2 ranking på Angry Birds. Så liksom det sier noe om fyren da, for å se det rett ut. Det er klart at når du sitter 300 dager ved et fly, så har du god tid til å compete. Han spiller ikke Angry Birds i dag, det er noe annet, jeg vet ikke hva det er, balloons eller det er noe annet i hvert fall. Men han er i hvert fall, der da. Tor Inge er tydelig på en ting. Og dette er hans erfaring fra tidligere selskaper. Og det er at enhver forretningsprosess er unik. Og han er tydelig på det at det er unntak hele veien. I dag så har vi 118-19 påmeldte strategisk frokost. Det er 25 som ikke kommer. Vi starter 15 minutter for tiden. Det er helt normalt. Etter tiden. Det er helt normalt. Og sånn er det i forretningslivet også. Det er ikke ruder og firkanter som veldig mange vil ha det til. Og det er det som corporator er ganske tydelig på.
Vi har jo jævla mye data. Og jeg hører liksom dette med big data er på en måte det nye, nye ting da. Internet of things og Truls i Green Mountain, han vet alt om mye data. Men så tenker jeg meg en gang, er det noe sånn at vi som sitter på disse dataene, har vi noen ganger vært inne hos CFO-en eller på HR, eller vært med salg ut på et kundemøte, for å virkelig kjenne litt på hvordan fungerer disse prosessene? Eller sitter vi på en måte nede på dataene og lurer oss at vi har veldig mye data? Jeg synes jo at direktøren for Gartner sier det veldig bra. Og det er at det er ganske rart at beslutningene vi tar fremdeles er basert på magefølelse. Er det ikke med? Og dette er store selskaper som sitter på tusenvis av ansatte, milliarder av kroner i budsjetter. Det er magefølelsen som styrer på en måte beslutningene våre. Og jeg synes jo utsagnet her er veldig bra. Vi har på en måte automatisert bestillingen av kulepenner. Men beslutningene er fremdeles veldig analoge. Direktøren i Choice, CEO-en i Choice, er ganske tydelig også. De sier at hvis ikke tallene jeg ble presentert har en kobling opp mot det som går på medarbeidertilfredshet, det som går på kundetilfredshet eller sykefravær, så har de ingen verdi. Er det ikke med på den? Vi kan få presentert så mye tall vi vil, men hvis ikke vi klarer å se det i sammenheng med noe annet, så har det ingen verdi. Corporate er tydelig på at 40-60% av enhver global virksomhet, enten privat sektor eller offentlig sektor, blir ikke tatt ut, nettopp fordi at man ikke ser sammenhengen mellom tallene og det som faktisk skjer. Det vi holder på med er egentlig dette. Vi er veldig tydelige på at vi er for businessbrukerne. Det er business in control. Det er de som vekker skoen trykker. Vi driver med strategi. Vi driver med mål- og resultatstyring. Vi driver med rapportering og vi driver med analyse. Og vi driver egentlig med dette i en sammenheng. For oss så handler det om at mål og strategier og initiativer det må henge sammen. For oss er det analyse, planlegging og eksekvering, det er der man får business outcome. Man kan analysere seg hel, man kan planlegge seg hel, men hvis ikke man måler hva man gjør. Hvis man sitter på et høyfjellshotell med noen Excel-ark og har en eller annen strategi, og så snakkes vi neste januar på det samme høyfjellshotellet, og så man på en måte hvordan det gikk. Litt enkelt forklart da, så er vi litt her. En offentlig sektor har som regel et departement som på en måte de skal rapportere til. De har noen strategier, de har noen mål som skal ned til en eller annen kan si, konsern. Det skal videre ned til domenene, og det skal helt ned til den ansatte i forhold til hva det vi egentlig skal gjøre for å få nå disse målene og for å gjøre disse strategiene og disse aktivitetene. Det som Corporate har sin plattform er helt unik til, det er at vi rapporterer jo faktisk daglig, ukentlig, månedlig, på hvor vi går, tilbake til disse menneskene. Og det er helt unikt i vår plattform. Jeg tenkte jeg skulle ta noen globale suksesshistorier. Jeg har fortalt dere at, eller jeg har sagt eller påstått at dette er kanskje regionens, Norges historiens største hemmelighet. Jeg får se om dere er enige. Et décollage de VV06. En av våre viktigste kunder i Europa, i Frankrike, Italien, stort prosjekt. De kjører egentlig all oppfølging i forhold til sine utskytninger av sine raketter gjennom Corporator. De kjører strategikart, de kjører ledelsesdashboard i forhold til måling til enhver tid på hvor vi er. De kjører risiko, de kjører rapportering. Det synes vi er spennende. Et strategikart i Corporator for European Space Agency kan se sånn som dette ut. De måler på finansielle instrumenter, de måler på kunde, interne prosesser, og de måler på det som går på kompetanse, som selvfølgelig er viktig i en sånn organisasjon. Så
Så tenkte jeg skulle ta denne, for den også synes jeg utrolig spennende. Dette et prosjekt som inneholder 55 000 stål, tonn med stål. Det 110 tonn med betong. Det var opp til 12 000 mennesker som jobbet på prosjektet samtidig. Prosjektet holder hele 6 verdensrekorder. Er det noen som kan gjette? Demning. En demning, ja. Andre? Hva sa du? Kanskje. Jeg skal ikke dra lenger. Nei, men du, tenk dere da. En software startet i 2000, utvikles i Stavanger, utvikles fremdeles i Stavanger, videreutvikler fremdeles ny funksjonalitet, kommer til å gjøre det i lang tid fremover. Et av verdens største prosjekter blir styrt, målt, rapportert på, evaluert, gjort justeringer av corporator. Er det ikke ganske rått da? Jeg synes det. Jeg synes det er helt vilt. Jeg kjenner ikke for frysning, jeg klarer ikke å holde meg, men jeg synes det er kanontøft, altså. Jeg bare kjenner at det er helt vilt. Yes. Vi har andre eksempler. Airbus. Noen som flyttet en Airbus noen gang? Antakeligvis, det tipper jeg. Airbus også er en viktig kunde for corporate i Europa. Spennende historie, jeg skal ikke ta så mye om den. Men det som jeg synes er tøft med corporate, med Airbus da, som lager fly, som har på en måte sikkerheten øverst oppe. Så er det sånn at de måler sin performance gjennom bra eller dårlig kvalitet. Det måler de gjennom corporate. Hvis det er en rød lampe i ett av de prosessene de kjører, så kikker de i gang et prosjekt automatisk. For da må de i gang med det de kaller for plan, do, act, check, som er da en kontinuerlig forbedringsprosess. Det styres gjennom corporate. De har 30 000 ansatte worldwide. Så jeg kjenner at jeg synes det er trygt å sette meg på en Airbus. For jeg vet at hvis det er noe feil i noen av prosessene, så blir det faktisk ikke engang et prosjekt til å forbedre det. Og det skjer automatisk. Det er ikke magefølelsen. Verdens største oljeraffineri. Eid av Saudi Aramco i Saudi-Arabien. Kjører sine ukentlige ledermøter gjennom corporate. Det er over 6000 roadmaps på initiativer og prosjekter som går her. Det er nesten opp til 1 million kanskje, oppgaver som ligger i corporators løsning, som blir målt til enhver tid. Dette er et live bilde tatt av han som kjører ledermøte. Der sitter ca. 50 sjekker i sal og utfordrer på hvordan det går. Hvis de har noen spørsmål, så kan de klikke i løsningen akkurat som det passer dem for å finne ut hvorfor er vi røde her? Hvorfor er vi gule her? Hvorfor er det bra her? Jeg skal ta en litt mer nasjonale eksempel, som Skatteetaten, som har vært med oss veldig lenge. Skatteetaten er tydelig på at Skatteetaten er 6000 ansatte. De er 1000 mennesker på IT. De er tydelige at hvis vi i dag skulle håndtert like mye oppgaver, uten å på en måte kjøre den digitaliseringsinvesteringen de har gjort, så måtte de være 20000 ansatte. Og de fleste har antageligvis opplevd både Altinn og automatikk, og jeg ser ikke på selvengelsen, han går jo bare rett igjennom. Men tenk dere det at Skatteetaten måtte altså hatt 14000 flere ansatte for å håndtere de samme oppgavene, hvis ikke det var for digitalisering. Jeg synes jo han, Svein Kristiansen, er ganske god når han sa følgende. Det å sette seg i mål, det er jo enkelt.
Men det å koble management, det å koble ledelse og den ansatte, og koble opp initiativene og måle dette kontinuerlig, det er jo den vanskelige jobben. Derfor er vi glad for at Skatteetaten, som er en av de kanskje mest komplekse organisasjonene som er, og viktigste for Norge, for de representerer hele statsbudsjettet. De sier, corporator har satt strøm på strategien vår. Og det synes vi tøft. Gasco er en annen. Vi har med Gasco her i dag. Som den som er for Gasco fra Every. De kjører det som går på risiko- og barrierestyring. Gasco er jo Skandinavens ledende på distribusjon av gass. Og her måler vi egentlig hele risikoen knyttet til gassleveransene. Det vi i tillegg gjør, det er at vi kjører barrierestyring, som gjør at vi vet nøyaktig hva som skjer hvis det er en eller annen komponent i de systemene ryker, og hva tid er det eventuelt blowout. Det kjører vi da i corporate. Skagenfondene er en ganske nylig solgt plattformløsning fra corporate. Og litt av grunnen for at jeg synes det var veldig greit å ta med Skagenfondene i dag, er fordi at det er veldig mange som tror at corporate kun er for de multinasjonale selskapene. Skagenfondene er 200 ansatte. En av de sterkeste merkevarene Stavanger har. Erik er tydelig på at vi kobler nå strategien vår, målene våre, opp til de ansatte, og vi rapporterer opp til styret på en mer positiv måte. I tillegg så må jeg ta med at vi har veldig mange norske fans som bruker akkurat samme hyllevaren som jeg nevnte. Vi har SR-Bank, vi har Petoro og Helgeland her i dag. Vi skal være så heldige å få foredraget fra SPK. Merete kommer senere i dag. Jeg er veldig glad for det. Så vi har veldig mange kunder i denne regionen i Norge. Vi er tydelige på at vi er et litt annerledes selskap. Men vi er en software, vi har en visjon, en plattform.